Velkommen. Jeg startet opp en gruppe som heter Veggis Preik for noen år siden. Den gruppa har nå 7200 medlemmer, og vi ni administratorer. Og temaet jeg skal snakke om I dag, som vi kan preike mer om I vår lille preikekrok I kjelleren senere, vi bare et tastetrykk unna en bedre verden? Og da skal jeg si litt om hva jeg har gjort med Veggis Preik, og jeg skal si litt om hva jeg har gjort utenom. Og først så har jeg lagd, det ikke så lett for dere bak å se, men jeg har lyst på et lite eksperiment, for jeg har lagd en liten sånn hashtag eller emnetag med Veggis Preik. Så de som har telefon kan finne fram den, og så kan de trykke på skigar og skrive Veggis. Nei. Men det jo ingen som taster lenger, så spørsmålet vel feil. Man står jo på en sånn skjerm og skriver nå. Så hvis dere har en sånn telefon, kan dere godt sende et spørsmål eller skrive om foredraget der. Og jeg har med meg en, Henrik Kjellmo Larsen, som også med en som administrerer Veggis Preik. Og han skal lese opp noen av de kommentarene som kommer inn. Og så får vi se. Men spørsmålet litt... uansett, for det her handler om internett og internettaktivisme. Og jeg mener vi kan si at det mulig å endre verden ut fra internettaktivisme. Og litt av årsaken til det når du nyfødt baby, så lærer du først å se på TV før du slutter med bleie. Og du lærer deg å laste ned apper før du begynner å gå. Så derfor det for en baby mer naturlig å se TV enn det å gå på do. Og det mer naturlig for et lite barn å laste ned apper og bruke det før man lærer seg å gå. Da. Og det sier jo litt om at internett en naturlig del av vår hverdag. Og hvis man ikke tror noe som en del av vår hverdag kan brukes til å endre verden, så... kan vi egentlig gi opp. Litt av forskjellen på TV og internett har I hvert fall foreløpig vært, og fremdeles, hvis vi holder godt vare på det, at på TV så har du noen store som velger å reklamere, som får bestemme hva du skal få av informasjon, mens på internett kan vi gå ut og dele og hjelpe hverandre, spre kunnskap og inspirere hverandre. Og det gir mange muligheter som vi ikke har hatt tidligere. Derfor synes jeg vi som bryr oss om dyrs rettigheter, og vi som bryr oss om at miljøet skal bli bedre, bør bruke dette mest mulig aktivt. Og Veggis Preik en gruppe på Facebook, og den aldri stengt, men vi som administrerer gruppa har også et liv utenom. Akkurat som nå har vi en liten preikekrok nede I kjelleren. Det ingen der til å passe på. For det vi her nå. Og det ingen på Facebook-gruppa til å passe på, for det vi her nå. Men hvis jeg kommer tilbake og kommer ned til det hjørnet hvor vi sitter fysisk, og noen har ødelagt og herpa der, så vil de fleste her si, «Oi, Lars, det var veldig synd. Hvem idiot har gjort dette? Skal vi hjelpe deg å rydde opp?» Men hvis det skjer på Facebook-gruppa, når jeg borte derfra, så får jeg ofte høre, at, å nei, jeg synes bare det krangling I denne gruppen. Så det litt sånn morsomt at vi fortsatt ser såpass forskjell på den fysiske verden og nettverden. Men vi I hvert fall en god gruppe, og man trenger å få med seg fler, og man kan ikke stå alene I noe av det arbeidet her. Og jeg også politiker på Lillehammer, og det jeg skal komme med nå noen eksempler på hva vi har gjort der. Vi har blant annet, på grunn av internett, så har jeg fått informasjon om noe som heter Green Nudge. Da gikk jeg inn I kommunestyret og fikk Lillehammer til å bli første Green Nudge-kommune. Vet dere hva Green Nudge Nei. Det at man prøver å legge til rette mye bedre for at folk skal ta mer miljøvennlig valg. For eksempel på Choice Hotel så har de lagt
den sunne, gode, grønne maten vi vil at folk skal spise fremst og gjort den mest fristende, og det dårlige, miljødårlige og dyrevelferdsdårlige kjøttet lenger bak, sånn at det ikke blir det foretrukne valget. De har også redusert tallerkene med fra 23 til 21 diameter I omkrets. Og det har gjort at på buffeten så kastes det nå 20% mindre mat. Og det at en hotellkjede gjør det, gjør ikke den store forskjellen. Eller at en kommune gjør det, gjør ikke den store forskjellen. Men hvis alle blir med på slike ting, så gjør det faktisk en så stor forskjell at Europa kunne nådd sine klimamål. Jeg har også nå, sist gang I kommunestyret, fått gjennom noe som heter snålfrukt. Nå har vi bare knaskeløk igjen på standen vår, men vi har en egen bod med snålfrukt. Så dere kan komme og smake, og frukten og den løken kan jo tas med hjem og brukes til deilig mat. Og der har jeg fått gjennom på Lillehammer, på grunn av internett, at jeg fikk vite om det. Så jeg har fått gjennom at kommunen skal se på om det mulig å gi snålfrukt I skolen, for barna har mistet skolemat, men vi har et samfunn, altså hvor vi ikke har råd til å gi barna mat, men vi har råd til å kaste masse spiselig mat, fordi den ikke ser perfekt ut. Snålfrukt. Ja, vi kommer til å sitte nede I preikehjørnet etterpå, så da kan man komme med enda mer spørsmål, men dere kan også stille spørsmål da. Men jeg har også gjort ting som direkte nettaktivisme. Og der har jeg også fått med flere, for man klarer ikke dette alene. Jeg har blant annet hatt, det var en butikk som startet med gåseleverburger nede ved Aker Brygge. Jeg lagde en event som var, det sto at det var, dette bare en nett-event, men det kom 3000 og meldte seg på, og de ringte til Dyrs nettverk fra politiet og sa, må vi ha med dykkere? For dette var jo nede på Aker Brygge. Så politiet var kjempenervøs for at det skulle komme 3000 mennesker og dette I vannet og alt. Men vi forsikret oss om at, og gjorde det ekstra klart på gruppa, at det kun var en nettsak. Men det førte til at de altså tok bort denne burgeren fra menyen. Så det nytter. Og alle kan gjøre litt. En annen ting som NOAH blant annet, og Nettverks for dyrfrihet og andre som jobber med dyrs rettigheter har jobbet mye med, sirkuselefanter, og spesielt bruk av eksotiske dyr, men dyr på sirkus. Jeg fremmet et forslag på Lillehammer om å forby utleie til sirkus med eksotiske dyr. Det var ikke noe som gikk gjennom, men det ble litt strengere krav. Men det som skjedde var på grunn av internett at de fremmet dette I flere kommuner. Og I Tromsø gikk det gjennom, og I Oslo gikk det gjennom, og I Arendal har det gått gjennom, så vidt jeg vet. Og det har faktisk gjort at I år så det bare ett sirkus på norske veier, og det Arnardo, og han har fjernet både kameler og elefanter. Og Merano har ikke vår turné I det hele tatt, og det spørs om de kommer til høsten. Og jeg synes det fantastisk. Og det viser jo det at vi kan ikke bare sitte på internett, for da blir vi fort alene. Vi må også møte sånn som på Oslo Vegetarfestival, og se at det flere, og at vi ikke alene. Og jeg føler at denne festivalen også viser hvor nyttig internett for jeg tror neppe den hadde vært så stor, hvis det ikke hadde vært for at vi har vært på internett, og spredt det, og lest om det, og fått informasjon om det. Det noen som har vært med fra starten da? Du har vært med fra starten. Har du sett en forskjell fra starten? Nei, du gjør ikke det I det hele tatt. Så bra. Ja, men det bra. Det også. For det men det kan. Man kan bli alt for opphengt I det og glemme andre ting. Men man må fokusere og velge ut hva man skal gjøre. Uansett så det antageligvis... Jeg regner med at det mange som her fordi de har hørt om festivalen på grunn av internett? Og det gjør at vi kan møtes, vi kan spre informasjon, og vi kan inspirere hverandre. Og jeg lurer på, hvor lang tid det igjen? det? Ja, det bra.
Og en ting som jeg føler at vegetarianere har gjort veldig, veldig lenge, det noe også det partiet jeg med I politisk har gjort veldig, veldig lenge. Der har det sittet mange med gode holdninger og gode meninger og ønsket det beste for verden, men de har ikke kommet ut til mennesker. Og det gjør fortsatt vegetarianere litt I dag, selv om det har blitt en hel stor forskjell. Og det litt av grunnen til at jeg hadde denne veggispreik-emneknaggen. For det som fort skjer at man sitter sammen alene I et rom og snakker sammen om alt som bra og flott, men man kommer ikke ut og man treffer ikke verden. Så hvis man bruker Twitter bedre, sånn som Norsk Vegansamfunn, du her, Marte? Jeg synes jeg så hun kom inn I sted, men hun et veldig travlig dag. Har blitt god på. Kjellmo med null blitt god på. Og noen flere. Vi har jo en på første rad, har vi ikke det? Mats. Han også god på det. For der møter du faktisk, hvis du ut med budskapet ditt, der møter du politikerne, der møter du journalistene, der møter du de som meningsbærere I samfunnet. Så derfor håper jeg noen har twittret litt I dag og kommet med en liten spørsmål, oppfordring eller litt inspirerende tekst. Og hvis dere ikke har gjort det I dag, så begynn med det. Om dere vil være på sosiale medier, så vær I hvert fall også på Twitter hvis dere vil være med og gjøre en forskjell. Men bruk Facebook, bruk Twitter, ikke lukk dere inn I lukka rom. Inspirere andre, og Henrik, du kan komme med noen eksempler, kanskje? Skal vi se om vi har fått opp noe her, da? Nå søker jeg på emneknaggen og ser om noen andre enn meg, egentlig, har brukt den. Ja, vi har... Skal vi se om vi har noe nytt her? Vi har snål, frukt og grønt. De svarte på et innlegg fra Lars, hvor vi skrev at kraskeløken ikke slo han så godt. Da fikk vi et spørsmål, det ingen som vil ha løk on the go? Så den fikk vi spredt litt. Og Norsk Vegansamfunn, som du tok opp, har også tweetet om det vi holder på med nå. Ellers så står, det stille fra publikum her. Det stort sett bare meg som sitter og tweeter om veggspreik. Og det, sånn kan vi ikke ha det. Så nå oppfordrer jeg alle til å bruke veggspreik på Facebook, Instagram, Twitter, for å virkelig spre dette og hjelpe Lars I dette arbeidet han så elskverdig holder på med. Du har postet på Facebook. Ja, det kjempebra. Kjempebra. Da skal vi søke opp og se hva du har skrevet. Det kjempebra. Men jeg lurer på, det noen spørsmål? For jeg liker jo å preike, så nå, da tenker jeg toveis kommunikasjon bedre. Ja. Da må du komme med mikrofon. Dette blir filmet forresten, så all lyd bør komme på mikrofon. For da det jeg lurte bare på om du kunne si litt om bakgrunnen til at du startet opp veggespreik. Ja, det kan jeg godt si. Da jeg ble politisk engasjert, så ble jeg det I et parti som jobber mye med miljø og klima. Og jeg lærte jo litt grann om at kjøtt kanskje ikke var det beste å spise for miljø og klima. Men jeg var samtidig veldig glad I å lage mat. Veldig glad I å lage mat. Og jeg elsket å spise mat. God mat. Alt for mye god mat. Men jeg nøyte. Og en dag fant jeg ut at med vegetarmat så kan jeg bare lage tilbehøret. Og I starten så fikk jeg også en nydelig kjæreste som sitter ved min side fortsatt, Therese. Og hun var vegetarianer fra før, så da måtte jeg jo I tillegg begynne å lage maten vegetarisk. Og I starten så var det fløte, ost, smør som var hovedingrediensene. Og jeg tenkte at det jo så mye grønnsaker, det finnes jo så mye godt. Hvordan kan jeg få til mer? Og da lagde jeg en gruppe som heter Veggispreik. Og den lagde jeg litt I motsvar til opplysningskontoret for egg og kjøtt, som et uavhengig salgsorgan som også heter Matprat. Så der lagde jeg Veggispreik og opplysningskontoret for matglede, OMG. Og etter hvert så var det ikke så mange medlemmer, men jeg lærte masse. Og nå vi
bare flere og flere medlemmer. I løpet av helgen har det blitt i hvert fall 200 nye medlemmer. Og vi 7200 medlemmer. Og de fleste med der og inspirerer og hjelper. Og jeg tror gruppa har bidratt litt grann til noe som kom opp blant annet i den politiske debatten, og veldig vanlig ellers i denne diskursen. Og det at veganere også så at det å hjelpe folk som prøver bedre enn å si at de ikke bra nok eller får til nok. Og jeg håper det har i hvert fall gjort at alle som prøver litt føler seg at de kan være med og prøve litt mer, og at de som veganere føler at de kan hjelpe. Men så vil jeg på den andre siden si at det jeg har etter hvert som har gått opp for meg at jeg har forstått veganerne mye bedre. For det, hvis du ser hvordan dyr behandles i samfunnet vi lever i, og det går virkelig opp for deg, så vil du bli ganske sint for det, den måten og det kjøttforbruk vi har, og hva som skjer i eggindustri, og med at alle hanekyllinger knuses, og så videre. Det faktisk, det groteskt, hvis du får en sånn oppvåkning der. Og da blir du fort sint. Men samtidig så må du prøve, og det snakket Siri Martinsen og jeg om i går, da må du prøve å kanalisere det sinnet inn på en god måte, tenker jeg da. Og jeg føler at Vegetspreik har klart å stort sett bli moderert på en måte som gjør at man kan hjelpe hverandre frem og bygge hverandre opp. Og noen velger en vei, og andre velger en annen, men vi må hjelpe hverandre å bære de ryggsekkene vi har. Og ingen perfekte, men vi kan prøve å bli litt bedre utgave av oss selv hver eneste dag. Ja. Kan jeg si noe til den der vegan-vegetar-krangling? Jeg har lest litt gjennom bloggen, eller den der Facebook-gruppen, ble medlem i går, det veldig kult. Og da ser jeg det en god del av disse, sånn som du sier, at veganere angriper vegetarier eller noe sånt, eller dømmer eller sånt. Og jeg vil bare nevne en gang, og det har jeg gjort flere ganger, at når jeg har gått gjennom flere sånne veganerfaser, og hvis jeg da snakker enten med folk som ikke, hvis jeg bare sier det med kylling er noe drit, så føler seg folk angripet, men det ikke en angrip, jeg bare sier kylling er noe drit. Så det veldig fint å forstå at veldig mye som tror at en veganer angriper noen, gjør ikke det. Jeg kommer hele tiden inn i situasjonen hvor folk føler seg angripet uten at jeg mente det. Så fra min personlige side vil jeg gjerne si jeg vil ikke angripe noen som ikke spiser høns og egg og sånn. Men folk føler seg mye angripet, og det så mye på deres side, så det kanskje lurt å ha det i bakhodet. Jeg kan prøve å svare på det som kanskje ikke var helt et spørsmål, men jeg tror jeg har et svar. Og det på internett, i forhold til når man sitter og prater med hverandre face to face, så mangler man mye av det som med i ellers kommunikasjon. Man mangler stemmeleie, man mangler ansiktsuttrykk, man mangler gestikulering. Og da det vanskelig å si om noe kommer sint ut, eller formulert på en måte for å hjelpe, eller om det ment ironisk, eller slike ting. Og dette med mat, det så kulturelt forankret. Og jeg har hørt at det lettere å få en person til å skifte religion enn det å få en person til å skifte matvaner. Og det det nok i. For det her det egentlig, så lever vi i Norge, og vi har mange valg, vi har alle valg i verden. Og et av de valgene vi kan ta jo selvfølgelig å spise på en måte som bedre for planeten, dyra, vår egen helse og kommende generasjoner. Og det vet man egentlig alle sammen. Men samtidig så det noe med at vi har disse tradisjonene hvor spesielt i høytider skal vi jo spise mest mulig kjøtt og mest mulig ødeleggende mat for natur og dyrevelferd. Egentlig vi skal ha ribbe til 29,90 og så videre og så videre. Og det kulturelt, og det noe som veldig forankret. Og der har også Matprat min kan jeg si nemesis, vært utrolig flinke.
Og de skal ha masse skryt, og de har mange millioner, så de har litt lettere for å få det til mer profesjonelt. Men de har klart å lage det fristende. De har klart å få solgt inn et budskap. De har ikke dømt noen, og de har kommet med hatt litt sånn, sånn lager du potetsalat som du kan ha til biffen. Og jeg tror vi som jobber med den på den andre siden da, bør lære av oss og disse. Vi bør lære ikke av hva de vil, men hvordan de gjør ting. Og det håper jeg man kan se, for det handler om å inspirere og få med seg og bli mange. Og desto flere man blir, og det ser man på festivalen nå, for de som har vært med fra starten, ikke sant? At utvalget er gått fra å være litt sånn, kanskje det var mest folk som solgte litt sånn alternative ting, til nå hvor du har boder på nettbutikk, på nettbutikk, på nettbutikk, som er norske og selger et stort utvalg. Og det er på grunn av at konkurransen faktisk fungerer ganske bra. Og at er vi mange nok, så blir etterspørselen enda større, og da kommer markedet og følger opp, tenker jeg. Og i tillegg så er det jo blitt en bevissthet, både fra grasrotengasjementet, men også sånn som Eat Forum med Stordalen og sånn, som, så det kommer både ovenfra nå og nedenfra, og ting skjer, og det blir om 5 år veldig, veldig rart å se rart på en vegetarianer, vil jeg tro. Og om 15 år så vil det være rart å se på noen som spiser kjøtt og egg og drikker melk fra ku. For det er jo litt rart at vi baserer vår landbrukspolitikk på å skulle lage kumelk som er basert på at man skal rive ut regnskogen for så å dytte det inn i en ku som så melkes og så selges, tenker jeg da. Og det begynner flere å tenke på, at vi kan ikke lage distrikter på bekostning av regnskog, men vi trenger distrikter, men kanskje på en ny måte. Ja, da kan jeg si at nå har publikum hørt, og vi har fått 2 nye medlemmer underveis her. Christian og Sara, mener jeg det var navnet. Er det noen av dere her, eller? Yeah, velkommen! Der har vi det. Kjempebra. Ja. Og så har vi fått en ny tweet, og vi har... Ja, nå har vi begynt å komme aktivisme. Ja, du slipper inn, du også. Ja. Ja. Applaus til nye medlemmer. Litt sånn vekkelsesmøte. Ja. Men man snakker vel stort sett for sin egen, men min bror har et spørsmål. Bare for... Jo, jeg lurte på om du hadde noen generelle tanker, altså for eksempel sånn topp 3 råd, hvis man vil prøve å etablere eller starte et nettsamfunn, all av det du har gjort. Og det er jo langt lærhet å bleke, og det finnes veldig mange plattformer etter hvert, så det kanskje er enklest å ta utgangspunkt i en Facebook-gruppe for eksempel. Da. Er det noe man bør unngå å gjøre i starten? Er det noe som er lurt? Hvordan vedlikeholder man i det daglige? Krever det noe teknisk innsikt? Sånne type ting. Det er jo sikkert et spørsmål flere lurer på, og der vil jeg jo først og fremst si at jeg er veldig glad for det som skjer, at det kommer mange forskjellige grupper om det temaet her, da, med forskjellige innfallsvinkler og forskjellige ståsteder, men vi må klare å, selv om vi har litt forskjellige utgangspunkt, bør vi klare å jobbe sammen, for da står vi mye sterkere, ikke sant? Og det jeg har gjort på Veggiespreik er for det første, og litt av det som var målet mitt da jeg startet opp, var tanken på om hvis jeg klarer å inspirere 10.000 mennesker til det minste ta en kjøttfri mandag, så er det faktisk mer de klarer på en mandag enn jeg klarer å gjøre hele mitt liv frem til jeg er 90 år. Og det som har skjedd der, hvis jeg bare kan liten digresjon, det er jo at jeg møter mennesker på Lillehammer spesielt, men også på tog innimellom, og andre steder i Oslo, som sier at er du Lars fra Veggiespreik? Vet du hva? Nå spiser jeg nesten ikke kjøtt mer. Ja, jeg er litt på jakt noen ganger, jeg vet du ikke liker dem, men jeg spiser nesten ikke kjøtt. Og jeg sier, så bra, fortsett, bli flinkere. Men det var en veldig digresjon, men det er den måten der. Men det jeg har gjort er jo å lage en egen gruppe for administratorer, få med dyktige folk som jeg stoler på og har blitt kjent med. Mange av dem har jeg ikke møtt egentlig før
nå, for eksempel. Og andre har jeg blitt god venn med etter å ha møtt dem sånn på internett. Men man trenger et lite samfunn med de som styrer gruppa. Og så tror jeg det greit med noen litt retningslinjer og prøve å holde gruppa ved like. Så hvis det ting som utenfor tema, så bør man luke ut det så fort som mulig. Men det blir jo som jeg sa i starten, at noen ganger så man andre steder. Og hvis noen ødelegger den fysiske kroken der nede, så vil alle reagere. Men hvis, og synes synd på meg som har stelt i stand den koselige kroken og sånn. Men hvis noen troller inne på gruppa mi, så vil folk kanskje forlate gruppa og kjefte. Jeg vet ikke om det var helt svar, men det handler om å følge opp og ha litt retning for hvor man vil. Og i hvert fall med vegetarisk mat og sånn, så tenker jeg at det lurt å prøve i det minste å være litt inkluderende. Ja. Jeg også følger opp forrige spørsmål og blir veldig konkret. Hva har dere i den tiden dere har eksistert opplevd at oi, dette kan gå galt, dette en krise, vi må gjøre ting annerledes, ellers så går dette her, blir det bare tull? Altså som virkelig har vært sånn krisepunkt. Ja. Jeg kan jo for det første si at det en god grunn til at jeg har en sånn her telefon, og ikke en sånn smart telefon, for da hadde jeg blitt superstresset, og antageligvis vært inne og måtte moderere litt nå, og sånne ting. Og enkelte ganger så har jeg tenkt litt på, hvorfor gjør jeg det hele tatt det her? For det, da kan det være noen som klager på at jeg gjør det på en måte, og andre som klager på at jeg gjør det på en annen måte, og tredje. Men man må stole litt på det man gjør, samtidig som man må prøve å ta imot innspill. Men du må på en måte, det 7000 mennesker i samme rommet, og bare i det rommet her så vil jeg regne med at ikke alle som til stede vil komme like godt overens. Og sånn det, ikke sant? Men der alle stiller likt, alle har mikrofon, og noen ganger kan det bli litt krevende, men da tar det ikke så lang tid før jeg får en sånn melding på chatten på Facebook eller en kommentar i gata med folk som blir inspirert. Og jeg føler at når man den ene, så jo det verdt det, på en måte. Og plutselig så møter man jo på en som vil være veganernes Martin Luther King Jr. Håper jeg. Så inspirerer du tre, og en som sur, så har du i hvert fall inspirert tre som kan gå videre og inspirere nye. Var det et svar på spørsmålet? Ja, hvis jeg skulle omformulere svaret, altså krisa, det at man kan møte oi, gidder jeg dette mer nivået, så det viktig å kanskje spre det på flere da. Ja. Her i forrige uke så skar jeg nesten av meg fingeren, men jeg slutter ikke å lage mat for det. Ja. Det noen flere som lurer på litt? Eller så, ja. Jeg lurte litt på om tanke videre du har med hvordan du vil utvikle VeggieSpack, siden du nevner litt som en motpart til for eksempel matprat. Da. Om du har noen tanker rundt det, om det liksom mål å bare vokse i antall, eller om det noe annet format etter hvert, kanskje, eller noe sånt da? Det et veldig spennende spørsmål. Og den har jo vokst litt større enn jeg egentlig trodde den skulle bli, i takt med at det skjer så mye annet positivt på vegetarfeltet, med mange som jobber på det. Og jeg skal jo innrømme at jeg har startet et lite samarbeid med andre om å se på muligheten for en bok, men det ikke noe konkret. Og så har vi en blogg som har ligget ganske stille, og den hadde også vært fint å få litt opp og gå. For det som på VeggieSpreik er jo, for meg som går gjennom det meste av poster, så ser jeg jo at det går igjen mye spørsmål som folk lurer på når de nye og ferske, men som kanskje litt sånn, for noen som har vært i noen år, blir litt sånn, å nei, ikke det spørsmålet igjen. Men for den nye så det jo helt nytt. Og det å få de svarene kanskje inn i et bokformat, det hadde vært veldig interessant. Så det noen forlagsjefer her, så det bare å kontakte meg etterpå. Ja, det deg? Så bra.
Da kommer du ned I prekekroken, så skal du få kaffe fra Friends Fairtrade. Ja. 15 minutter igjen. Hvis det ikke noen flere spørsmål, så kan dere også bare komme innom prekekroken, og så kan dere selvfølgelig bruke sosiale medier og stille meg spørsmål. Nå jeg litt mer på den fysiske festivalen enn inne på det virtuelle rommet akkurat den helgen her. Men ta kontakt. Kom innom, ta en kaffe. Miriam made with love råkaker. Som, Miriam ute I teltet der og selger råkaker. Hos oss kan man vinne slike momsekuler hvis man prøver seg på å legge en mynt på snål frukt. Pengene går da til en konkurranse vi skal ha I Veggispreik. Det blir mulig å vinne en tur, forhåpentligvis, hvis vi får inn nok. Og alt går tilbake til gruppa, selvfølgelig. Og da det mulig å vinne en tur med veganmannen til USA og Kanada, hvis vi får inn nok. Og det tror jeg, og vi har noe på gang der, og det ganske mye som kommet inn. Men det fortsatt mulig, og man kan vinne en sånn kule. Ellers så det noe knaskeløk, og det Friends Fairtrade har noe sjokolade. Og... Jeg vil gjerne takke de som har stilt spørsmål ved å dele ut en liten sjokoladebit. Tusen takk for at dere kom.